En av de største fordelene med OneNote er den kraftfulle søkefunksjonen som ligger innebygget. Og nå skal jeg vise deg nettopp hvor kraftfull den virkelig er, og hvor lett det er å finne igjen notater som du trenger. For å søke skriver du bare inn nøkkelordet i søkefeltet til høyre. Og nå kan du også velge om du vil søke kun på denne siden her, eller om du vil søke i denne inndelingen, denne inndelingsgruppen, denne notatblokken, eller i alle notatblokker. Jeg velger nå å søke kun i denne inndelingen her. Et tips er å feste søkeresultatet til siden, så det blir lettere å gjennomgå søkeresultatene etterpå. OneNote markerer alle søkeresultater med gult, og som du kan se, søker OneNote både i tekst, bilder, dokumenter og håndskrift. På denne måten vil du kunne finne igjen alle dokumenter, om du skal øve til prøve, finne notat til et tema, eller rett og slett bare finne igjen ting du ikke husker helt hvor du har lagt dem.